Nei, Solveig! Ikke sånn! Jeg visste det. Dette er ikke bra. Det er bra å være flink, men ikke hvis det bare handler om andres forventninger. Jeg husker at jeg sto her i dusjen, og at jeg hadde sånn angst. Det var jævlig ekkelt. Jeg hørte bare et dunk. Kanskje er det sånn at dine beste egenskaper også kan bli dine verste. Jeg ble jo veldig deprimert og fikk angst og sånn. Oi, fordi du jobbet mye? Veldig tungt å se. Hun var så syk at ikke vi ikke klarte å gjøre noen ting. Det er bra å ha kontroll, men ikke hvis det blir en nevrose. Åh, nå er det liksom så sinnssykt masse å gjøre selv, og jeg er så stresset også. Ekstremt frustrerende når du var syk og sitter på siden igjen. Når du først skal bli depressiv, skal du faen meg bli best i det også. Jeg skal heller ikke regne her. Det er bra å gi av seg selv, men ikke hvis du møster deg selv. Pasienten ble 21.10.08 innlagt frivillig etter akutt vurdering på Tøyen DPS, grunnet depresjon med suicidale tanker. Og så fikk jeg elektrosjokk. Wow! Men jobber du litt mindre nå?